Velkommen til en ny episode av Soner ut. Yes, velkommen til episode 5. Episode 5. Vi har fått tilbake vår gode gamle... gode gamle, da, vil jeg si. Jævla ordet gamle hele tiden, faen. Du må ikke mate de som ser på meg. Sånn. Ja. Ja. Men ja, jeg tilbake. Jeg har vært i Oslo. Filmet fryktelig mye til YLTV. Første videoen av det jeg filmet kom i går. Intervju med Mumi. Mm. Det var ikke Mumie, som jeg kalte han. Ja. Mm. Og så kommer det sjukt mye fremover. Jeg har intervjuet masse mennesker. Ja. Folk blir sånn, når kommer det, når kommer det? Bro, du har ventet en uke. Hva er det du mener, liksom? Filmen du ser på kino ble spilt inn for 3 år siden. Slapp av det. Men kan du si hvem du har... Jeg intervjuet svenske Einar. Nei. Han er jo Sveriges største rapper. Mm. 120 millioner streams på 2 år. Han er 17 år, laster opp all musikken selv. Wow. Direkter selv, det vil si at jeg regnet på det. Han har vel sikkert da tjent 6 millioner på Spotify inn på kontoen til mamma. For han er 17 år. Hun er glad. Men det var veldig, veldig bra intervju, følte jeg selvfølgelig. Egoet mitt sier jo aldri noe annet enn det. Men, og han fortalte at YLTV var de første som pushet musikken hans, altså før noen i Sverige. Så det er jo... Ja, jeg så en story som sa ja, YLTV støtter bare altså de sleiker røven til de som har følgere. Ja. Det er jo ganske bull. Ja, men tenk på at de fleste starter hos oss, så er det jo... Altså, sånn, dere dekker jo nye upcoming. Ja, Einar hadde sikkert, jeg vet ikke, under 1000 følgere når jeg postet hans første freestyle. Og det gjelder jo også, Esari begynte hos oss, Hakim... Kamelen var jo ikke noe kjent første gang jeg traff han på rømmen. Mm. Snowboys. Ja, den lista er drittlang. Sånn at jeg tror jo heller, vi er jo heller kjent for å supporte nye mennesker. Ja, det er det. Men samtidig så krever jeg at folk har jobbet og bygd en hype selv. Og ja. Folk har en tendens til å lage en låt, sende den, og så er det sånn, ah, dere må supporte meg. Ja, det er det. Men du har jo ikke jobbet. Det er null arbeid, det å kjøpe sånn Klaas Olsson kit i 399 og begynne å lage musikk. Det kan alle gjøre, men også går jeg veldig, det jeg veldig ofte gjør, ikke sant? Jeg hører på låta, er det noe potensial i den, liker jeg det, og så går jeg inn og så sjekker jeg hvor mange følgere har du, hvor mange plays har du på Spotify. Hvis du har under 1000 plays, i min bok så betyr det, la oss si at du har 100 venner da, som har hørt deg 10 ganger, det er 1000 plays. Mm. Det betyr at nabolaget ditt fucker ikke med deg engang. Ja, ja. Du har ikke byen din i ryggen, tettstedet ditt i ryggen, du har ikke gjort noen ting, da har du mest sannsynligvis ikke spilt noen særlig shows. Og jeg er litt sånn der, ok, kanskje jeg er litt sånn old fashion, men jeg synes at folk skal blø litt for drakta. Ja, altså du kan jo ikke bare lene deg bare på dere da. Altså sånn, du må jo gjøre noe selv. Ja, de må jo bygge opp noe ja, selv. Sant, ja. De kan ikke bare lene seg på andre for at de skal dra dem opp, liksom. Ja, opp. Og så er det innimellom så er det litt sånn timing, at vi hadde jo den der greia med Undergrunn, for eksempel, hvor de sendte veldig tidlig låter, og så sa jeg fra at, vet du hva, jeg synes dere skal jobbe mer med det, vi kan, jeg heier. Og jeg er alltid sånn, jeg heier på folk, og jeg digger når folk liksom har litt guts og tørr, men der viste det seg jo at det å vente med de, gjorde at man fikk et mye bedre produkt eller, og de var jo mye mer klar for det når de først slapp til, og det tror jeg ja, folk må bare puste litt med magen, for jeg tror de ja. Alt har sin tid. Det er jo sånn der Eminem og Jay-Z og alle de her var i slutten av 20-årene når de slapp sine debutskiver. Det er sånn folk skal være stjerne når de er 16 år. Det er ja, jeg vet ikke hvor den disconnecten med virkeligheten ble. Det er greit nok at et par amerikanske rappere er jævlig unge, men veldig mange av de er jo sånn one hit wonders. Mm. De der som blower opp over natta. Det gjorde jeg, snakket med Earth Gang i intervju med dem også, hvor de bare, jo, vi har masse kompiser som har fått verdensomspennende hit,
veldig tidlig, men de er blakke nå fordi de pengene har tatt slutt og det kommer ikke noen ny hit og ja. Nei, det er jo sånn som det der dilemma vi tok opp podcasten forrige gang. Ja. Det der med at du må du være kjent før du er 24. Det er det som liksom er målet nå. Men sant, du sier jo det at ofte har man ikke noe bra å gi før man er vokst litt bare. Jeg hørte litt faktisk et intervju i går med hva han heter, Wayno, han som er programleder på Daily Struggle med Academics. Han var jo intern hos Rockefeller Records, altså der hvor Jay-Z også han kom opp. Og han er jo manager for Dave East, er ikke det han heter? Mm. Ja. Jo, han er flink. Og Wayno sier jo det, hva er det som, han snakket om det med Aaron 22, at hva er det som har skjedd som har gjort at folk tror at de må være rike når de er unge? Og da er du jo gjerne ikke forberedt på å ha masse penger, ha masse, altså. Nei, og du er ikke moden nok til å ha så mye penger. Altså sånn, tenk på hvordan det blir når det blir 29-30, liksom. Jeg tenker med meg selv, hvis jeg hadde hatt en millioner når jeg var 18 år, det hadde jo vært dev. Og, ja, men også så mye sånn fame som de vil ha når du er så ung, altså sånn. Tenk da når de, og du blir jo sikkert dritlei av det. Hvis du er, sånn som han Aaron Carter, som har vært kjent siden han var liten, liksom. Tenk å være nå kjent så lenge. Nå har du bare klikket på han, så ser du den. Ja, vi må ha en episode der vi snakker om han, for han er helt syke greier på gang. Herregud. Men det var jo litt sånn med det intervjuet jeg hadde med Mumi, altså Murdrock, som er en av Norges største YouTubere, som har byttet til å begynne å rappe. Og folk liksom gir han masse tyn for det, og du er ikke bra nok, og du er, det her er bare PR-stønt, og... Og da kjenner jeg at jeg må liksom, da gikk jeg inn i situasjonen og liksom tenkte, ok, det her er en person som kommer til å få mye tyn han ikke er vant. Det en ting er å være YouTuber og få hat for at videoen var dårlig, eller du er dårlig YouTuber. Ok, whatever. Men når han begynner å lage musikk, og det er noe han bryr seg om, så er du ganske sensitiv på kritikk. Hvis du liksom lager en låt som betyr mye for deg, og så sier folk at det er revva, så er det sånn, ja, men det er jo altså. Og så kan du si at følelsen min er revet. Og så kommer jo liksom bransjen. Jeg tenker jo sånn, ok, en av Norges største YouTuberer begynner å rappe, da kommer labelene til å komme. Ja, så for min del så handlet det der om å bare gi han en stemme, og kanskje ta han til siden og snakke litt ordentlig med han. Fordi det er hardt å være 18-19 år, og så skulle liksom tåle alle de tingene. Jeg vet ikke, jeg hadde ikke tålt det selv, jeg. Nei, altså sånn, ja, han har gjort et stort, altså sånn, tatt et stort steg da, for å ha bare barn, se på han til å lage en sang, jeg liker ikke barn, ja. Men det, han er bare der. Ja, og sånn som han sa, så hadde jo musikk vært, eller å være en artist, noe han ville gjøre lenge da, men så fikk ikke han tid, og nå bare YouTube bort, da skal jeg bli artist. Mm. Men det sier ganske mye å kaste, eller gåsøgne da, kaste bort den. Altså de antall betalte oppdrag han har bare puttet på hylla. Jeg vet at kalenderen hans for 2020 var full av betalte ting liksom. Sånn at han har jo, ok, fuck it, jeg gidder ikke. Jeg synes det er fett, altså. Jeg synes hele opplegget hans er ganske kult. Ja, jeg heier på han som faen, ja, og jeg snakket med Kong Halvor i går kveld, hvor han bare, ja, men han er jo ikke bra nok. Jo, men det blir han etter hvert. Ja, du må jo gi han litt tid. Han trenger jo ikke komme med hitten med en gang, altså første sangen han kommer med, liksom. Men han er jo litt sånn selv, og han spurte meg, for han spilte den nye singeren sin. Ja. Og så var han sånn, ja, synes du det er en hit? Jeg bare, nei. Han bare, hvorfor ikke det? Og så ble jeg sånn, men hvorfor tenker du på hits? Altså, jo, men det er det jeg mener at det er så. Det er jo grunnen til at den storyen med liksom, ah, vi slikker bare rev til folk som har følgere. Det der, det her, folk er så opptatt av å bli kjent, få hits, alle disse feil tingene da. Og da, jeg bare vet ikke helt hvor den kulturen kommer fra, for det har jo selvfølgelig alltid vært sånn i musikkbransjen, men jeg bare, nå så tror jeg folk ligger sånn våken om natt da, og tenke på de tingene. Folk liksom driver og tenker på hvor mange likes de fikk på et bilde, og ja, streams jo, ja, og views og, altså, det er jo litt denne generasjonen da, altså sånn, det er jo altså, bare folk på Instagram, sånn, hvor mange følgere du har, hvor mange likes, alt det der, det er jo bare, ja,
generasjon. Det er jo sånn, definerer ofte personer nå til dags. Altså det er jo sånn, åh, hvem er hun, ja, ok, vi går og sjekker hun ut. Hvor mange følgere hun, ok, hun har sånn og sånn likes, ja, greit. Og så er det liksom de som har så og så mange følgere, kan ikke snakke med de som har så og så mange følgere, liksom, typ. Det er at verdien blir på sosiale medier. Altså sånn, ja, hele verdien til mennesker. Det er jo helt sinnssykt å tenke på. Altså sånn, før det, så er altså, vi er jo bare mennesker. Ja. Og det at verdien, sånn, nei, jeg kan ikke snakke med deg fordi du har bare så så mange følgere, liksom. Mm. Men jeg bare tenker, når jeg gikk på ungdomsskolen, så visste jeg, ikke sant, man måler seg opp mot andre hele tiden. Jeg målte meg opp med, ikke sant, gikk i åttende, så tenkte jeg, åh, de kule gutta i tiende, man har lyst til å bli som dem, man speiler seg etter dem. Og jeg, men jeg, det var liksom hele min verden, ungdomsskolen, og de jeg kjente fra barneskolen. Men nå, når du går på ungdomsskolen nå, så måler du deg selv mot hele verden. Ja, ja. Ikke sant? Du skal liksom, hvis du står i gymmen, i dusjen i gymmen, og så står det, faen ass, jeg så den nye filmen med The Rock i går, jeg er ikke helt der. Altså sånn, det må jo scramble hodet ditt nå inn i helvete. Absolutt. Altså jeg føler det er sånn som noen, når vi kan liksom se hva alle andre i verden på samme alder gjør også, så måler jo man seg sånn som i hvert fall jeg, så på mange suksessfulle folk i sky, så jeg har 19-20 år, og jeg bare, ja, det er noen år til. Så kommer man der, og så bare, Kylie, hun har fått til det og det og det, hun er like gammel som meg, ikke sant? Altså, man blir jo litt sånn, man måler seg opp, sånn. Men der tror jeg man glemmer utgangspunktet til folk. Det er akkurat det, det er. Hun var rik, liksom. Ja, ja, det er et sånt eksempel, som, jo, men, en på samme alder, sant? Ja. Bare, ja, okay, hun har klart. Ja, men hun har klart det, men med veldig mye hjelp. Kylie var et dårlig eksempel. Jo, men jeg tror, ta influensere da, spesielt liksom veldig mange av de svenske. Man glemmer at i Sverige så har de kongelige og adelige. Man har blått blod, du har grever og altså sånn rik i Sverige. Det der å være en del av den der indre Stockholm by og sånn. Jeg har vært på de festene, og de folket her, de er shitloaded liksom. Det her er barna til folk som startet Volvo, IKEA og hva mener, det her er liksom folk har hatt penger i, men det er det jo for så vidt en del av i Bergen nå, det er gamle, gamle penger som folk har liksom. Men jeg bare, ja, jeg vet ikke. Det er litt sånn, jeg tror folk må liksom puste litt med magen, og at man må snakke mer om det, fordi Karpe hadde 400 konserter før Glassgård kom ut liksom. De gutta sto på liksom kasser utenfor platebutikken og rappet til folk som gikk forbi. Og derfor er de der hvor de er i dag. Og så tror jeg det der å starte sin egen wave er så sykt viktig, fordi det er jo ingen som blir stor med å ri noen andres wave. Det er jo de folka som blir kalt idiot i starten, som får til noe fordi de lager noe rart. Ja, men så mener jeg. De som har, altså jeg synes det er bare viktig det å bygge, altså folk som liker den musikken din, og den waven. Og det tar jo gjerne tid, i stedet for at du har en hit, og så om natten så har du plutselig, jeg vet ikke hvor mange følgere, og hvor mange streams, og bla bla. Og når du kommer med da en sang som er kanskje annerledes, er noe du vil gjøre, så er det ingen som fucker med det, for det er ikke den samme hiten eller det der. Og så, må man ikke glemme at i USA så har de dette industry plants-greiene, hvor det er artister som ser ut som de blower over natta, men så er det sånn kjempeapparat som har lagd den illusionen for deg, hvor de har liksom vært jobbet et år i bakgrunnen og liksom puttet masse penger i å få det til å se sånn ut også. Det er nesten ingen som blower sånn. Men one hit wonder. Jeg ville heller hatt den, at jeg hadde jobbet for den. Ja, at nettopp, sant. Jeg bare postet den og ble kjent over natten. Ja, for da har du liksom, jobbet, liksom. Altså, det er jo det, men jeg ville heller jobbet for det litt mer. Ja, for da har du fans, eller folk som liksom fucker med det du gjør, hvem du er, og dine tanker og dine tekster. Det er ikke bare den ene og sangen som definerer hele. Og bare sånn som kjenner deg, jeg vet ikke, som kjenner deg gjennom musikken, og de har sett på intervjuer lenge, liksom. Men ta Ari som et eksempel da. Han, når jeg traff han i 2007, da var han ganske fersk, rappet på engelsk, hadde ikke funnet seg selv i det hele tatt. Folk hatet han, liksom. Folk bare slutt å rap, det er drit. Du rapper om ting du ikke lever. Og liksom, han fikk så ufattelig mye. Ta AK Mike da, som er en av hans beste venner nå. Han synes Ari var så jævlig revet når de liksom traff hverandre. Og da var liksom Arif, ja, i starten av 20-årene eller noe sånt.
Nå så han jo, han over 30. Nå han på sitt største, fordi han har funnet seg selv, fordi han har gått den lange veien. Ikke sant? Ja. Og jeg tenker sånn, hvis du sitter der liksom 16 år, så tenker jeg vil bli som Arif i morgen. Det går jo ikke. Nei, det går ikke. Liksom, det er så år, mange år med blod, svett og tårer for å komme dit da. Det er det. Ja, men, så det var introen sin det. Ja, jeg tenker vi går videre til ukens utgivelser. Hva har kommet ut? Ja, da har Lars Vaular kommet ut med et album. Flere steder alltid. Endelig kom det ut. Ja, mange er veldig fornøyde med det albumet. Hva er dere? Jeg vet ikke. Med første gjennomlytting så synes jeg det er rart. Altså det er bra tekster, og det er mange linjer hvor jeg bare, wow, det var fett og sånn. Men jeg tror på, jeg har ikke hørt nok på skiva til å skjønne den. Nei, ikke helt. Den er veldig deep. Altså han snakker jo om alt fra skilsmissen sin til, altså han går jo inn i veldig sårbare situasjoner for han, og det er et album med utrolig mye innhold. Ja. Også, men for meg så blir det litt mye. Så lydbildet er litt all over the place. Det er veldig sånn forskjellig. Veldig forskjellig, men veldig likt. Altså sånn, når jeg hørte gjennom albumet, så følte jeg, altså det ble liksom det samme, men det var, altså alt var jo kjempebra, det var det at det ble kanskje litt for mye sårbart innhold, og bra, altså sånn, for øre holdt på å si, og så, ja, ble det litt sånn overhodet på meg. Men nå var sist sånn slapp noe. Altså, utenom... 3 år siden? Ja. Altså, ja, utenom singer. Hva som helst, singer, eller tenker du på album? Forrige album? Ja, egentlig. Forrige album, ja. Fordi ja, de singler Kroppsspråk og ja, men det er jo kom fra... jo før den. Altså. Fordi det er jo mye som har skjedd. Sant? Og det er mye han får ut. Og ja, det er bare mye... Jeg lurer på om forrige album er 1001 hjemme, ja. 2013. Hæ? Nei. Det kan jo ikke være det. Det høres jo veldig rart ut. Jo, man hadde jo disse loading-epene. Ja. Nei, vent da. Her, jeg skjønner ikke det her greiene på 2017, Mia, kanskje. Men Mia, du har jo en sang du er veldig glad i det albumet der. Ja, altså, jeg synes jeg liker albumet. Som sagt, jeg må bare... Ja, jo, for han hadde disse epene. De der 6-6 ja, alt. Ja, ja, ja. Og så hadde han... Ja, så det, men det, hvor tid kom 6-6 alt? 2016. 2016, ok. Men, ja, det er jo fremdeles mye som har skjedd, og det hører vi i låtene. Men jeg synes det er veldig bra gjennomført, veldig bra. Jeg synes det er full circle. Det er litt overalt det at plutselig kommer Kroppsspråk, og så kommer Våken, eller sånn litt forskjellige vibber. Men jeg liker det, jeg elsker teksten. Tekstene. Ja, men tekstene er jo helt... Men det er jo alltid, altså sånn, det er jo Lars Vaular. Ja. Kanskje forventer noe annet. Men ja, jeg elsket måten det var produsert på. Det var jo produsert av Frode Flatland, Thomas Eriksen. Jeg vet at Lars har vært med og gjort noe, og så er det Røyksopp da. Så mine favorittsanger da, det var Våken, 2 minutter, Stille barn. Så det er en til som jeg ikke husker hva heter. Våken er Våken min favorittlåt. Synes jeg, han har jo... jeg elsker lyriken. De snakker svensk tilstand i verdens beste land, men ja, de snakker fra trygg avstand. Ja. Det var jævlig fett. Ja, jo, men den beit jeg meg. Og, men det som var så sykt var linjene før det der, så adresserte han jo rykter, og liksom, hvor jeg følte at han liksom hintet om rykter rundt han for å så gå over... Altså, ja, så jeg ble... Det ble litt mye. Nei, men jeg bare husker at... Jeg tror ikke jeg hørte biten nesten, tror jeg mener, for jeg var så sykt inn i det han sa. Det han sa, ja. Men, at jeg kan ikke huske hvordan låta er nesten, jeg bare husker linjene. Ja, men jeg synes det er så jævlig bra produsert, og jeg synes at det ikke har en så Oslo-lyd, for jeg synes Arif albumet, som jeg sa, har en veldig Oslo-lyd, ja. Synes ikke du? Sånn, altså som Arif har hatt før da, litt sånn Oslo med Musti og Kaptein har begynt... Kaptein er jo fra Stavanger, men litt mer... Det er jo den de samme ja, produsentene, tror jeg. Mens her var det veldig... Jeg vet ikke, jeg bare så for meg en Bergen-vibe når jeg hørte det. Jeg får bare alltid Bergen-vibe av Lars Vaular. Ikke på dette albumet. Men, jo, jeg fikk det. Nei, jeg fikk det. Men på introen så hørtes han og Linni jævlig like ut.
Det var den våre nærmeste. Ja. Det var sånn, wow, den var, ga meg Linny vibe. Ja. Det skal være helt ærlig. Og, men jeg vet ikke, det sånn, jeg føler at det med sånn, som jeg har sagt før, at når du hører et album, det den låta som rarest, som kommer til å bli favoritt langt ned i løypa. Det litt det jeg føler med hele denne skiva, at jeg må høre på den i lang tid, og så... Jeg, ja. Det kommer til å være nye lag som åpner seg hele tiden. Det. At tre gjennomlytninger var ikke nok for meg. Nei. Til å liksom kunne... Jeg prøvde å høre på dette albumet hele helgen også. Men min favoritt er vel gospel. Da har vi vår kjære Kamara med. Mm. Også fra Bergen. Så jeg synes den var veldig fin med... At hun kom inn på slutten der. Bergens patriotismen, vet du. Det. Ja, men jeg er på grenser. Vi elsker sangen. Vi fikk også en kommentar i kommentarfeltet at vi burde dekke litt mer svensk, litt mer dansk. Ja. Så vi valgte da en... Er hun ny? Jeg skjønte ikke. Ja, hun er vel på året. Hun er ganske fersk. Hun er ute med... Tessa er ute med tredje singeren sin. Ja, ok. Så ja, er det som man sier det? Ja. Ben. Hva betyr det? Ja. Var det en beautiful... Ja, det var et eller annet sånn empowerment-greie som hun hadde lagt inn i ordet. Hun har bare forkortet etter ben. Ja. Ja. Ben. Men det som er litt sånn med henne da, Danmark har hatt veldig, veldig få kvinnelige rappere. Og sterke figurer i dansk rap. Dansk rap har vært veldig sånn, hengt etter i form av kvinnesyn og, altså jenter i dansk rap i veldig, veldig mange år har vært babes i videoer på en måte. Danmark har jo veldig den, det som heter rockerkultur, altså bikerkultur. De har veldig den estetikken med liksom svære muskuløse karer med mye tattiser, og det har liksom vært det de har romantisert da. Og etter at Natasha døde i 2007, så har det liksom ikke vært noe, selv om danske Medina var rapper til å begynne med, men det har liksom ikke vært noe sånn figur da. Så det her har på en måte vært så sykt sånn etterlengta at det kommer en dame og bare stønte på de. Ja, nei, man trenger det. Men jeg, for å være helt ærlig, så blir det litt vanskelig for meg å anmelde eller gi meninger om danske sanger, for jeg forstår ikke et pip. Nei. Ja, men du trenger ikke alltid forstå. Altså, folk nei, liker jo PNL. Jeg likte sangen hennes på viben. Jeg kjente på viben. Ja, det var ikke helt min vibe. Nei. Jeg likte viben hennes, men ut fra det, altså, jeg kan ikke dømme hva hun sier. Nei. Men hun er jo veldig sånn white trash type figur, og veldig den... Det har jeg forstått ut fra videoene. Jo, men det, jeg vet ikke, nå husker jeg ikke hva, det er en sånn serie som heter sånn prinsessene fra Vesterbro eller noe sånt, som er, det er den der typiske danske jenta, som er litt sånn white trash, sånn jeg har skjønt, man snakker om jenter fra typ Loddefjord eller whatever her. Nei, er det heter ikke, hva heter Grorudpalme på Bergen? Grorudpalme? Hvis man har strikken midt oppe på hodet. Palme. Espen, hjelp oss. Palme? Hvorfor skal han vite det? Ja, jeg tror det heter Loddefjordpalme. Du vet når du tar håret i... Ja. Når du har kort hår liksom. Nei, når du samler, tar en strikk sånn midt oppe hodet med en sånn, så heter det et eller annet. Det er sånn 80-tallsveisen. I Oslo heter det Grorudpalme. Kanskje det er Loddefjordpalme. Jeg lurer på litt da. Men det er litt den der, jeg vet ikke hvordan man skal forklare det en gang. Ja. Det ser ut som en typisk jente som henger på en bikerklubb på en måte. Ok. Ja. Ok, man har ikke det i 2019, er det det du prøver å si til meg? Så jeg tror på en måte at hun blir jo litt harry på en måte, men i Danmark så er det liksom harry normal. Ja, jeg elsker det. Men det der at det kommer en jente og så liksom freestyler om at pikken din er ikke bra nok, den gjør ikke noe for meg. Eller? Jo, men er litt sånn der da, tar igjen. Det har Danmark så sykt godt da. Ja. Fordi det har vært så andre veien i så mange år. Men har hun fått god tilbakemeldelse fra dansken nå? Ja, hun har fått kjempehype og gjør det kjempebra. Og hun er liksom, hun har allerede, hun spilte jo på Roskilde i sommer. Og hun er liksom nye stjerneskuddet da. Ja, ok.
Sånn at få håp. Jeg har allerede sett at det har dukket opp masse nye yngre kvinnelige artister i Danmark. Ja, så jeg tror på. Og det er jo alltid det, folk trenger en. Og så bare kommer alle de som har vært der hele tiden, men som ikke har fått shine. Nå må vi steppe opp. I Norge så tror jeg på en måte Isabel hadde litt den samme effekten. At liksom hun kom og slapp til, og så kom det. Isabel? Fra Stavanger. Åja. Isabel, visker stemmen sin. Altså, ok. Jeg må bare si det da. For at disse to her skal skjønne det, så må det enten være SoundCloud-rapper fra USA, eller komme fra Bergen. Enten Kodak Black eller ja, noe i den døren. French Montana har kommet ut med en ny single med A$AP Rocky og Logic som Twisted heter, ja, Twisted. Har dere hørt på han? Ja, jeg har jo det, fordi vi skulle jo snakke om Ok, da kan vi bare gjøre på tre. Hva vi synes om han? Ja, 1, 2, 3. Alle tok tommel det. Ja. Ja. Jeg hørte ikke at A$AP Rocky var igjen før jeg så navnet. Jeg tenkte ikke over det, bare prøvde å høre på hva. Men hvorfor faen er A$AP Rocky med i den sangen her? Hvorfor? Nei. Hva skjedde? Er det label-greier at de prøver å få hype rundt, jeg vet ikke faen hvem? Er det ikke sånn med paradis på toppen at de jobber med hverandre? Ja, men å være med på, jeg vet at han ikke liker den sangen. Du vet det. Jeg vet han. Jeg vet det. Ok, jeg kjenner han såpass. Men jeg vil ha noe deep connection. Men han hatet jo en annen big song hit song. Fan, jeg husker ikke hva han heter. Jeg bare skjønner ikke hva som skjer med French Montana. Han var en av mine favorittrappere. Han er så dope egentlig, men nå lager han så mye søl at jeg fatter ikke. Og det greiene, han spilte jo på Slottsfjell. Ja, jeg så. Oh my god, det var helt klart. Krise. Ja, det var så krise. Han bare spilte andres låter, og det var bare, hva er det som skjer for noe? Hype Man var jo mer hyped enn han. Han kom jo, Carl, han kom litt for sent. Ja, kom rett ut av flyet, hatt på seg det beskrives som en morgenkåpe. Ja, den liksom. Jeg bare... Og, men jeg elsket jo der Coke Wave-greiene hans back in the day. Så han så liksom en av de beste ut av New York og var liksom det nye. Og så bare blir han sånn der middelmådig pop-artist. Og så kommer han til Europa som skal spille show. Og så tror han ikke at vi, alle jeg var på den konserten med, de ville jo ha Coke Music-greiene hans liksom. De ville ha bars og sånn. Og så bare, nei. Han men han spilte andre sine sanger. Ja. Hæ? Ja, faen. Nei, jeg vet ikke. Og den låta her, det var bare... Ja, den var klein, liksom. Men ja, Joe Budden hater på Logic. Logic, ja. Det kom jo ut etter denne sangen slapp på podcasten hans. Det var jævlig tidlig. Han bare leste opp verset da, til Logic. Ja. Og bare, ja, gjorde nær av han. Det, altså... Men hva synes dere om Logic da? Altså sånn, fordi han kalte jo verdens verste rapper nesten. Men det skjønner jeg, han er jo medieperson, så han skal sette ting på spissen. Men jeg liker jo ikke Logic. Det er helt greit, men... Det er helt greit. Og sånn, han har jo noen sanger, men det er ikke noe jeg hører på. Men apropos han som i kommentarfeltet mente at hvorfor snakker dere om KSI og Logan Paul, de er jo YouTuberer. Logic er også YouTuber først. Han var gamer, og så rappet han og gamet, og så ble han rapper. Ja, men fordi Logic, han var jo med konen, og nå er det skilt. Og så det bare føles ut som han bare... Fordi han snakker jo om whipped cream og alt det der dritet i sangen, men det bare virker ikke han... Jeg kan ikke se han i en stripklubb og... Jeg vet ikke, jeg har aldri følt han. Men jeg synes det er så tidlig det Joe Budden sa sånn, du er lett en av de verste rapperne som noen gang har vært velsignet med en mikrofon. De fikk så latterkick når de bare leste verset liksom. Det var jævlig tid å høre på. Men jeg vet ikke, har dere sett den, hva heter den Netflix-serien? Ja. Hvor han er med? Jeg husker ikke. Ja. Rapture, er ikke det? Rapture.
ja. I hvert fall da. Og det en episode om Logic. Og da fikk jeg så sansen for han. Og liksom self-made og bygde opp en sånn hardcore fanbase. Og da tenkte jeg sånn, ok, jeg liker ikke musikken din, men fett for deg liksom. Nei. Eller sånn good job. Og så bare, men så, jeg tror fansen hans hater den låta. Ja, men det har det ikke overrasket meg. Men altså, jeg har ikke hørt på mye av det andre han har sluppet. Er han så dårlig? Nei. Altså, han er ikke, nå står jeg teksten foran meg, og det er jo helt krise. På, til Twisted, sant? Ja. Det er jo helt krise. Det er så krise, altså, jeg skjønner ikke. Han har jo noen sanger, altså, sånn, han er jo half white, half black, men han ser jo helt hvit ut, så han har jo fått mye pes for det. Altså, jeg tror sånn, folk har hører... hypet på han fordi han var en hvit rapper. Men han er, for meg, da, han er litt i sånn... Det er det samme som Russ, liksom. Det er, det samme, det er sånn, litt sånn intetsigende for min. Ja, men jeg liker bedre Russ. Musikken til Russ enn Logic. Det er helt ærlig. Han hadde jo den der hitten, den der med det nødnummeret til selvmords. Ja, og den. 1-800. Åh, jeg likte ikke den. Altså, det er fint budskap, men... Han sier jo i denne sangen, 1-800, then I kill the pussy. Ja, og så har... Then I kill the pussy. Who can relate? Ja, ja. Nei, men det er helt krise altså. Hva syns dere som hører på og ser på om Logic? Ja. Fortell oss. Fortell oss i kommentarfeltet. Yes, vi går tilbake til vår kjæreste 6ix9ine. Skal vi gjøre det? Oh. Velkommen til 6ix9ine-podden. Da har 6ix9ine-segment. For det er nå ja, for det, vi har ikke snakket om på en stund. Sa han i femte episode. Det har gått for langt uten. Det har gått noen uker. Det er rapperen som kunne få 47 år, men valgte heller å snitche på sine Nine Tray Bloods medlemmer. Yes. Mange var veldig sikre på at han har ingen fremtid når han kommer ut. Hva skal han gjøre når han kommer ut? Han må jo bare gå under vitnebeskyttelse, gjemme seg, alt det der. Men i det siste så har folk begynt å snu. Folk begynner å si at nei, han har en sjanse. Nei, altså jeg føler nå, bare på grunn av at folk liksom har hørt å si det, så begynner ja, ok, han har en sjanse, bare fordi en annen sa det. Inkludert meg? Ja. Bare ekte, for jeg så intervju med Casanova. Ja. Og de hadde jo kjempebeef når liksom 6ix9ine var på sitt største da. Og jeg bare, han hadde så mye gode poenger da. Fordi han bare, ok, vi kan snakke om Bloods, og vi kan snakke om Crips. Men 6ix9ine, han har den verste gjengen i hele USA, og de heter FBI. Hvem faen skal drepe en som jobber for FBI? Og jeg bare, wow, ok, det er faen meg godt poeng, altså. Jeg tror, men hvem var det som sa at han... Nei. Han som sa at han bare skulle våge seg og nærme seg, var det LA eller New York? Blueface, ja. New York, ja. Ja, han har jo fått mye... Men ok, nyheten er bare vi blir... ferdig med det, det er at han har landet en record deal som er verdt 10 millioner dollar. Mens han er inne i fengsel. Mm-hmm. Og det, altså den dealen innebærer to album, en på svensk og en på engelsk. Det blir jo spennende. Ja. Det blir jo jævlig spennende å høre på. Du, men jeg lurer altså, på om kommer han kommer til å høre på det. Ja. Om han er fortsatt, om han kommer til å gå under 6ix9ine og være Tekashi 6ix9ine og stå og skrike sangene sine fortsatt, eller om sant, blir loverboy og begynner på noe helt annet flow. Men på den Casanova-intervjuet så sa han ene hosten, jeg vet ikke hva han heter. Ebro, tenker jeg. Han sa en helt sinnssyk konspirasjon. Jeg ble litt sånn mindfuck av det. Hva da? Det var da at 6ix9ine, når han ble tatt med det der sexual-greiene, at allerede da var han involvert med politiet, at han samarbeidet med politiet da. Ja, det er ikke urimelig hvis nei, det... Men tenk det da. Det, ja. Altså sånn... Det har jo vært helt sinnssykt. Men samtidig som at han må jo vitne og si sannheten i retten, så jeg tror han sikkert ikke gjorde det, men dommen hans kommer 18. desember. Da får vi sikkert vite alt sånn... Casanova fortalte også en sånn sjukt funny historie, fordi de hadde beef, og da hadde han... Academics og 6ix9ine var jo samme sak i en periode, og da hadde han vært på klubben, så hadde han sett Academics bare med en kompis på klubben, i hooden. Og han hadde bare, wow,
det er for godt å være sant. Det må være masse FBI i rommet her som vil at jeg skal drepe han, så jeg dreper han ikke, fordi han må være... Nei, det der, det var sykt. Uff, ja, men jeg tror litt på det, at han er jo sleip. Jeg tror litt på det, at han kunne ha, det er en mulighet at han kunne ha jobbet med, altså 6ix9ine, med FBI. Siden han ble tatt siden. Første gangen. For da var han allerede kjent, da var han allerede sagt at han var i Bloods, at han profilerte seg som det. Men dommen hans kommer jo 18. desember, og så da skal vi holde dere oppdatert. Vi bør ha sånn segment. 6ix9ine. Egentlig, nei, jeg skal legge det inn. Jeg skal legge inn Treyway. Fuck it, Treyway. Treyway. Hver gang vi skal ta den. Treyway. Ja, nei, og med 6ix9ine, hvis vi skal fortsette der, så skal 50 Cent lage en tv-serie slash dokumentarserie. Yes. Om 6ix9ine blant annet, og seg selv. Ja, fordi de hadde jo et godt forhold sammen. Altså sånn han kalte 50. Jo han sønnen sin og nye New York King. New York kongen, ja. Ja. Og det er jo ganske sykt å gå fra det til med en gang han blir dømt til å bare bashe han på Instagram. Han må jo save reven. Altså han må jo det. Jo, men sånn. Men det han gikk hardt ut også, liksom. Han gikk fra å være sønnen din til å rotte. Du bare slenger masse drit opp på Instagram, liksom. Men ja, så han skal... Oi, sammen med G-Unit Films and Television skal han... Altså, de har merket en dokumentarserie som heter A Moment in Time, der det skal handle da om 50 Cent, G-Unit Beef, albumet, en av albumene han holdt på å mekke, og så da Gullungen Vår, 6ix9ine. Og så skal det ja, Snoop Dogg og produsenten Scott Storch skal være med der. Så jeg tror faktisk det blir ganske spennende. Og så tydeligvis en eller annen NBA-veteran Rafer Alton. Hvem er det? Jeg vet ikke. Men han skal være med. Veteranen. Han er gammel, og han har jeg ikke hørt om. Du har hørt om han. Nei, jeg har ikke hørt om han. Men Scott Storch, det er jo han som lagde Kiki. Kiki. Sånn at, men jeg tenker jo 50 Cent er, han er jo faren til 6ix9ine. Han er jo the original troll liksom. Sånn at, at han tjener jo penger på barnet sitt det, fordi de er jo faen meg helt like. Det er jo det samme med 50 Cent. Har jo et halvt år drevet og krevde inn penger på Instagram. Folk skylder han $20 og sånn der. Vært en idiot og bully av folk. Ikke helt lik altså, tror du 50 er litt snitchet? Nei, nei, men altså, sånn, med måten han er på ja, internett troll. Måten å trolle liksom. Du har jo Snoop og liksom, han er ikke på samme måte, men han er jo ganske troll. Jeg tror du var litt Insta. Glad for at de fikk toppen av trollingen når 6ix9ine gikk vekk. For han var jo liksom den gayest på Instagram når han var ute. Ja, men han, også sånn som Casanova, det var liksom, legger de sånne ting ut på Instagram? Altså, you can go to jail for that. Yeah. Det var jo helt sinnssykt at de... Ja, men, det jo, men det var jo det 6ix9ine la ut med alle de gang-greiene. Ja, nettopp. Så, men det er derfor sånn... Hvordan kommer han seg unna med det? Ja, for Cass fordi, også sier jo det. Ja, det er det han også sånn, sier. Han bare, hei, de folka der var idioter. De hadde blitt tatt ja, med eller uten 6ix9ine, liksom. Han bare, jeg har vært gjengmedlem i New York i alle år. De kom ut av det blå sammen med 6ix9ine. Var det shit, og nå sitter de ja, med, liksom. Ja, og legge ut så dumme ting, liksom. Ja. Men det er derfor har han jobbet med politi, eller sånn, for å provosere og prøve å... Det er godt vi bor i Norge, hvor det ikke er lov til å entrap noen. Det er jo ikke lov i Norge ja, å lure noen til å gjøre kriminalitet. Nei. Politiet kan ikke gå til deg og si, kan jeg kjøpe deg? Mm. Det er ikke lov. Mm. Men de kan legge ut, for eksempel sånn som... en i Norge som la ut en video med mye dop og greier, og så kommer politiet på døren. Ja, selvfølgelig. På sekundene. Så det er jo ikke, altså, når man gjør sånn, så snitcher man på seg selv. Rett og slett. Ligger du ut bilder med våpen og dop og penger, ja, fordi du og politiet vet kommer, hva som skjer. Hvem kom de for? Ja, og du vet jo konsekvensene, liksom. Det var det jeg mente i vår... Denne episoden, ja, dritt, jeg vil ikke ta det opp igjen. Vi går til neste segment. Det
litt kjedelig, men vi tar det med uansett. Det er så bra intro. Det er ikke så viktig, men... Det er ingen som bryr seg om henne lenger. Nei, det er det. T.I. han skammer seg over signert Iggy Azalea. Har det kommet ut? Aldri likt hun. At hun... Det har kommet ut nå, liksom, at hun, ja. Han sa det. Yes. Det er veldig guttete av meg å si, men hun er best med lyden av. Faen, jeg liker ikke hun her. Åh. Men den igjen, tenk hvor mye penger han har tjent, ja, på henne. Ja. Så jeg bare, hva faen? Hvorfor, la henne være da. Ok, han har tjent, ja, altså, for det er det, for han sier at hun var en av de største feilene han har gjort, og signerer hun. Og så sier hun, imagine thinking I was the biggest mistake. Tip, sweetie, we have a whole list for you. Og det er sant, han har sikkert signert mange andre som ikke har gjort så bra. Ja, men han har jo også... Hun har fått hits i hvert fall. Hun har vært på Billboard. Ja, hun har jo fått hits, men også brøt hun ut med det og lager sin egen label under sånn indie-plate drit. Og da la hun ut flere ting, og det kom jo på topp 50 på altså, hva faen, 200-listen på Billboard, ja. Så hun har ikke gjort det så bra. Hun er ikke relevant lenger. Nei, det er jo ingen som bryr seg om. Nei, det er ingen som bryr seg. Men folk ser videoene, det er det eneste. Ja, de ser jo videoene. Det er jo derfor hun er på 37, på grunn av at hun har revet ut i en eller annen video, og så er det ok, da blir det klikk. Jeg liker ikke låta, liksom. Nei, ja, hun er jo bare blitt en meme. Altså, den freestyle hun gjorde, den er jo legendarisk. Åh, det var noe vi skulle hatt sånn, for vi bare kunne vise. Altså, da hun faller ut og hun rigger og sånn. Men det var jo ikke freestyle, det var jo bare det at hun lipsynka til sin låt. Og så fikk de med, nei, de fikk med lyden. Så hun kunne ikke sin egen tekst. Det var derfor. Ja, hun hadde playback. Og så kommer så. Når du hører lyden fra mikrofonen, så er det skriver de bappidi-bo, liksom. Det er jo enda kleinere. Det er enda verre, ja. Det er jo denne freestyle. Nei, men det er ikke en freestyle. Åja, så det var bare fra meg. Ja, ja, ja. Faen. Det er jo det som er, krise. Kan ikke din egen tekst i gang? Ja, men hvis hun faktisk hadde framført det som er freestyle, så hadde jo det nesten vært helt sinnssykt. Nei, men jeg synes det er bedre da. For, jo, men hvis du tar det fra toppen av hodet, så er det jo innenfor at du tuller i to linjer, fordi, sorry, jeg kom ikke på noe. Ja. Men det er faktisk låta di. Det er jo enda verre. Og det verste er at du lipsynker det sånn. Skibri-pap-pup-pup. Men hun sa liksom sånn, ja, men Tia, jeg husker at du hadde muligheten å signere Meek Mill, men du gjorde det ikke. Hva faen? Tia var en av de første til å co-signe Meek Mill, og han ble stjerne noen år senere. Mm. Er det flaut? Mhm. Hva mener? Han var den første til å si at Meek Mill kom til å bli noe, men han valgte å ikke investere det selv. Ja, men det er jo ikke flaut. Jeg bare skjønner ikke det. Bare, ok, good for you. Det er så dårlig comeback. Det er sånn, men du er hvertfall dum. Bare, ok. Ja, men han har jo signert Travis. Hva skjønner jeg? Ja, og han... Under, husker jeg ikke hva. Og han hadde jo, hva heter det han der som hadde, herregud, nei, drit å dra, nå kommer jeg til å bruke 10 minutter på å finne det på Spotify. Men han har hatt mange liksom artister som har gått sykt bra, sånn at det er bare dritklein. Ja, på sånn, send listen da, i stedet for å si at du har en liste. Skriv listen av, altså sånn, hun må jo sende listen. Hun slettet jo ja, hun gjorde det rett etter. Liten sin rett etterpå, så det er jo tydeligvis noe som skjedde der da. Takk seg. Selvfølgelig. Men det er sikkert det. Noen kom til å si, ja, hva slags det? Og bare, faen. Du vet den hvor det står skibli babli. Update, så har Kanye en ny release dato for Jesus is King. Jeg ser fingrene. Jeg bryr meg ikke lenger. Åh, jeg er lei. Den, jeg vil ikke høre på musikken en gang. Det er det som er det dumme å ha den podcasten her. Du blir lei av så jævlig mye. Bare... Så da får vi se 25. oktober om det kommer ut noe, eller? Ja, vi har ikke så mye mer å si. Vi bare, det bør være et forbannet album, liksom. Hvis det ikke, så tar vi opp podcasten etter det. Ja. Men da skal vi rante, ok? Da er vi lei. Nei, drit i det.
Det er kommet en ny sesong av, er det da 17 eller 18? Ja, det er det jeg lurte på hva jeg skal kalle det. Nå heter det 18, men i fjor så heter det 17. Eller er det 18 og så? Greia er jo at de er 17, ja. Og så er det 17 episoder. Nå har de blitt 18, så nå er det 18 episoder. Men da heter sesongen, nei, serien 17, nå heter den 18. Ja. Jo, men det går jo sånn på sesong 1, 16 dager igjen, til det er 0 dager igjen til han har, altså, ja. Ja. Du må ikke avsløre det for det er så sett. Så vi kan ikke si hva det handler om. Jo, vi kan si hva det handler om. Tar det opp da? Jeg vet ikke, vi kan men ikke handler, men ikke sant, veldig kort fortalt så handler det jo om oppveksten til en guttegjeng fra Groruddalen. Ja, spesielt Abdi. Ja, i første sesong. Så det blir liksom skam da, at det er forskjellige hovedkarakterer. Ja. Og det er jo, dette er jo rett og slett liksom internt NRK laget som østkantskam. Mm. At det er det det skal være. Og det viser jo virkelig liksom, sånn som jeg kjenner Groruddalen, det er jo det det viser. Mm. Og et, ja. Så det er jo bygd opp på samme måte. Nei, meg og Mia, vi prøvde å runde hele dritten i går. Sånn. For vi tenkte, ok, nå, for 18 kom ut på søndag, det har bare kommet ut to episoder da. Men vi tenkte at vi skulle runde hele 17, og så se de episodene på 18 da, så vi kunne liksom se hva det gikk i, og jeg synes det var skikkelig bra. NRK steppet opp gamet på serien. Ja. For de har jo Exit også nå. Ja, sånn som Exit. Helt, altså det er helt gikk det, det er norsk de er Exit. Resursert. Og så har de den, hva heter det, de tre folkene som ble drept, skutt i, den, i hjemmet sitt. Ordre. Ja. Ja. Den er god? Den er ganske spennende. Spennende. Men, for det jeg fikk høre fra noen kollegaer på jobb, sant, at vi skal et eller annet begynne å betale skatten vår inn til NRK. Mm. Og jeg med en gang hørte det, jeg bare, hva faen, jeg ser jo ikke på sant, NRK, jeg har ikke TV, jeg har ikke lyst til å betale skatt inn til det. Men hvis de skal lage så gode serier som dette, no problem. Og hvite gutter også. Kommer med deg. Nei, hvite gutter er TV Norge. Nei, faen. Hate. Men, nei, men det er jo, jeg også tenker jo det at det er helt fair at man betaler, fordi at man i hvert fall på en kanal får innhold som er laget fordi det er bra, og ikke fordi at det skal selge eller treffe eller hva man mener. Ja, jeg bare synes det var syre at jeg først hørte det, og jeg ikke ser på noe på NRK, så tenkte jeg sånn, jeg betaler. Og nå, det kan de som ser på det gjøre. Men nå, etter Exit og 18, er greit. De kan få litt av skattepengene mine. Men hva syns dere da? Dere likte det? Ja, vi ble slukt. Ble litt, i begynnelsen så kjente vi lite. Altså sånn, vokal, altså sånn, det de sa. Språket. Ja, språket. Sånn. Ja. Mye så på meg og bare, snakket de norsk nå? Og så det var Oslo-sleng. I en hel, altså det var hele samtalen de, at det var bare Oslo-sleng, og mye bare, var det norsk? Men det tror jeg på en måte at, jeg tror at, om du vokser opp i Groruddalen, eller om du vokser opp på Nørrebro i København, eller Rinkeby i Stockholm da, så er det jo det språket der har jo alle. Ja, ja. Så nå for første gang så snakker, har folk samme referanser og samme språk, fordi det språket er jo en blanding av en million forskjellige språk da. Mm. Ja, det er det, men det var bare det at de blandet inn så mye forskjellig. Og det var sånn, da fikk jeg ett ord på øre, da er det det språket, så fikk jeg et annet ord på øre, faen var det det språket. Men er det ikke sånn i Bergen? Er det ikke kids som... Vi har mye sleng også, som at noen... Ja, men jeg skjønner jo det sleng. Altså, da er jeg med, liksom. Men jeg... Altså, sånn, jo, men fordi de... slengen de bruker er jo ikke Oslo-sleng. Ja, det er jo fordi det er tyrkisk og albansk ja, og... Nei, akkurat ja, men... det de sa i det der setningen, det var norsk. Det var bare ja, det. At vi ikke skjønte sammenhengen. Abba. Ja, ja mæbe er jo ikke norsk ja, okay, ok, hva er det da? For det er det styggeste for det er, altså, vi, noen har kalt meg en mæbe. Så det er jo jeg vet ikke hvilket land det er fra. Men det er jo ikke norsk. Jeg har aldri hørt ja, men det er det jeg mener at alle de slangordene er ikke norsk. Det er tyrkisk, og det er pakistansk, og det er ja, albansk ja, ja, men, er... Jo, altså, men de sånn, bruker det i Oslo veldig. Jeg har aldri Jo, men det er det jeg mener, men det gjør de i København også, på en måte. Oh, ja, okay. Så det har ikke noe med ja, Oslo fordi, å gjøre. I Bergen, har du noen gang hørt det? Mæbe? Ja, er det bare sånn? Nei. Nei, ikke heller. Ja. Aldri. Hvis det er noen bergensere som hører hva som har hørt det, si... Nei. Jo, men jeg, nei, men jeg synes det er kjempespennende, da. Fordi det er jo det samme som jeg opplever jo at
Groruddalen som sted eller liksom den uppväxten de har att det inte finns här på samma måte för att Bergen by är inte liksom strukturerat på samma måte som Oslo då. Jag känner att det liksom det är lite sån vid sina block ligger det villor här på en måte. Jag menar att det är liksom jag syns inte det är och det är jättebra att det inte är segregerat på samma måte. Ja, alltså ja, jag kände det var kanske jag för när jag var yngre så visste jag om sant alltså vi hade forskjellige steder, altså vi visste at altså vi delte jo litt, vi er jo litt på bydeler vi også. Ja. At vi, ja, ja, men vi ikke så veldig sånn som dere. Dere er østlendinger. Ja, byen er jo ikke delt i to, liksom. Men dere sier jo kjæring, da. Det er jo mye bedre. Kjæring, ja, kjæring. Men kjæring på Østlands ja, er dritstøkt, liksom. Da får du smekk kjæring. Hvis du, nei, du er kjæringa mi, da kommer hånda kjapt, liksom. Ja, altså, altså jeg vil ikke noe skal... Ja, hun er næba mi. Ja, men hun, ja, men hun er kjæring mi, det er jo ikke godt, altså sånn. Kjæring mi, ja, kjæring mi. Ja, akkurat. Hun er kjæring. Det er dritstøkt. Altså, kjæring. Man kaller jo ofte ikke sånn som... Faren min kaller ofte, ja, kjæringen min hjemme, så det liksom mer sånn, men... Kjæringen hjemme, ja. Men... Mæbe. Mæben min. Er du mæba, du? Jævla mæbe. Ok, videre til ukens... Lytterspørsmål / dilemma. Vi fikk en kommentar på... Fan, det var jinglen sin. Det var en jingle, det der. Ja, fortsatt. Nei, jo, på forrige video så snakket vi om Arif in Wonderland. Yeah. Og da fikk vi en kommentar som sa at, ja, at Arif da, sin sang Malaika var kopiert fra Violent Crimes og Kanye West fra albumet Ye. Mm. Hva synes vi? Veldig likt på mye. Altså, jeg synes ikke det er en direkte kopi, men han har i hvert fall fått inspirasjon derfra. Det går ikke an å benekte. Det går ikke an å benekte. I hvert fall på slutten der, når, der, når egentlig Arif sier mamma, eller hva er det han sier? Hvordan går han da? Mamma. Det heter mamma på østlandsk, hvis det var det du var usikker på. Du kan da si at når det, du vet det. Jeg synes ikke hvordan det går, men, ja, men det er... Jeg vet ikke. Men det er noe med mamma. Ja, Marius, jeg er veldig spennende på det du har å si. Nei, jeg er veldig usikker, fordi det der også har på en måte blitt en sånn ny kultur, at man skal, alt nytt skal være sånn, ah, det høres ut som. Ja, og men... Det er litt sånn som da, hvis man, jeg vet da faen, jeg spiller en låt baklengs, så det høres ut som det er en dæmon som sier noe. De har en hidden message. Jo, men så mener jeg, så er det sånn, jo, for hvis du sitter og hører etter det, så man hører det man vil høre på en måte. Mm. Så jeg tror ikke han har kopiert det, nei, men det kan, altså, det i hvert fall ikke bevisst. Nei, men fordi det er noe likt. Altså, det var, min mamma, min mamma. Det var det. Ja, det var og det. Og den andre går, na-na-na-na-na. Det er litt, mm. Altså, produsenten må ha blitt i hvert fall inspirert du, ja, på du, det der på slutten. Ja, men du vet, altså, det er jo ikke sånn at han har suttet på Spotify og på den andre der, og så sånn og bare... Kan det godt være helt... at han sendte inn sangen og bare, du, dette vil jeg ha. Altså... Nei, altså, jeg kan se at det ligner. Ja. Men vi kan jo ikke si at... Det... Men hva er så dumt med å bli inspirert av en sang? Altså, hva er problemet? Kan vi ikke bare si at jeg blir inspirert av den sangen? Ja, for, ja, men da må du heller si at du er inspirert av den sangen, i stedet for å si ja, at du... Det jeg så at Junius har vært og kommentert at ja, de ligner ikke, eller har ingenting med hverandre å gjøre, sånn at ja, beskjeden sånn. Utad er at det ikke er det. Mm. Ja, men hva er galt med å si at du er inspirert når du hører at du kan er det? Kan jo hende at han ikke var det i det hele tatt, altså... Who knows? Du var plutselig bare, oi, det er to sanger som ligner på hverandre. Men uansett, da, det er kjempeinteressant å skjære til den som kommenterte det, fordi jeg hadde ikke tenkt på, nei, nå har ikke jeg hørt så mye på den Kanye-skiva, altså. Sånn at det var vanskelig. Og så har vi fremdeles det at vi spør på Instagram. Der fikk vi inn noen spørsmål da. Det ene er, hva er den beste norske rap-låten fra 2010 til nå? Sant, det var vanskelig. Jeg var sånn til meg, jeg bare, må vi ta det med? Men jeg tenker, hvis jeg liksom, ok, hva er det som hopper inn i hodet mitt, så er det hallo, liksom, at jeg synes den er... Jo, men sånn, det er...
Jo, men det er den beste låta i form av at det er jo på en måte en komplett låt da. Ja. Men, og, men det kommer jo an på hvordan du skal rate det. Skal det være liksom best teknisk, skal det være beste teksten, er det best ja, bars, det, det er det den beste låta, ja. Er det... Men jeg tenker det litt mer den sangen du bare, herregud, wow. Bare 2010 til noe. Tenk deg godt om, 9 år, hva har skjedd? Åja, det er fra, ikke sant, jeg tenkte i år, jeg. Nei. Ja. Det var 10 år. Ja, for når du sa hallo, jeg bare i... What the fuck? Nei, det går ikke, da kjenner jeg intern harddisken min krasjer bare av tanken. Du trenger ikke si den beste, du kan si en skikkelig god norsk rapplåt. Begynn dere da, faen, jeg må inn og bare... Jeg tenker faktisk ung heit gratflamme. Sånn. Okay, nei, Lars den. Jeg vet ikke. Nei, vet du hva, jeg har så... Det er utrolig mange bra. Jeg holdt på, altså sånn, akkurat nå, sånn er favoritten min for sånn her tilbake i tid og sånn, er jo Slem Tøs og Bakers til bussen av A-laget. Ja, Slem Tøs og Bakers til bussen. Bakers til bussen er vel fra før denne... Nei, det er samme album. Hæ? Det er samme album. Ja, men den er vel ikke fra innenfor 2010, er den det? Mm. Nå skal vi ikke... Nei, det er den ikke. Den må være fra lenge for det. Jo, jo, jo. Fordi noe feita 2 2006. Ja, da tenkte jeg, da kan ikke du velge den. Du må velge noe annet. Ja, men Slem Tøs og Bakers til bussen er jeg veldig glad. Men jeg også føler at jeg havner på noe sånn Lars Vaular. For det er OG. Men beste skiva hans, Helt om natten, Helt om dagen, som er min favorittskiva av han, der er det jo så mange låter som er helt sånn wow. Så at ja, jeg helt sånn wow. Jo, men den Lea-låta med Verk og Bjørn Eidsvåg er jo helt syk. Og Helt om natten, Helt om dagen-låta med Jesse og Lars også digger jeg, så jeg vet ikke. Nei, det var et vanskelig spørsmål. Ja. Vi får vanskelige spørsmål på de greiene. Ja, men de er så greier. Kanskje de kutter ned det, ja, for sånn 5 år. Men det går an å tenke på det til neste gang, da. Ja. Og så ha litt mer sånn gjennomtenkt valg, fordi wow, det... Den kom litt. Jeg leste ikke det ordentlig i det hele tatt, så jeg ble tatt på senga. Så har vi en annen da. Hvis man er mannlig rapper, denne synes jeg var veldig bra. Kan man disse en dame, er ikke det diskriminering å ikke? Altså, å tenke det at man ikke kan disse en dame. Da tenker jeg sånn, hvem skulle du disse? Nei, men jeg synes det, altså, har noen sånn kjente rappere vi kjenner, disse, tenker jeg tenker bare at den får bare dø, ja, og så får det være det siste uten. Dei. Sant? Ja. Hørte det? Ja, jeg, nei, men jeg vet da faen. Ja, hvorfor kan man ikke disse en dame? Det kommer jo på hvor... Men hvem har gjort du, det? Ja, men skal du si fuck, du har pupper, liksom? Ja, men så mener jeg at... Nei, ja, det blir jo sånn ikke, når direkte... Ja, men hvis du ikke går på kjønnet... Nei, hva mener kan du gjøre det? Small tits. Nei, men det blir jo, hvordan skal du disse en dame? Hvordan disse det. Damene til hverandre? Det er jo disse barsene, det er jo disse hoeingen deres, det er jo disse rykter og... Ja, men hvis du disse hoeingen til jenter, da smeller det for de, sant? Jo, men det er det jeg mener, at hvis du bare disser det, at du er whack rapper, det kan du vel gjøre? Ja, ja, selvfølgelig. Ja, men det er det, altså sånn, kan man disse en dame? Men kan dere noe, vet dere, altså hvis dere tenker, jeg kan ikke komme på en mann som har disset en kvinne. I sånn. Jo, jeg vet mange. Kristine Danke, den mest hatet norske rap. Jo, nei, men jeg kødder ikke. Hun ble hatet på så mye. Onkel P hadde en disselinje som heter «Jeg kaster Karpe opp i søpla til Kristine Danke», når Onkel P og Johnny hadde beef med Karpe. Og ja, det var liksom sånn. Jo, men sånn, Kristine ble jo hatet på så mye at hun slutta å rappe. Hun var liksom... det finnes så mange disselinjer mot Kristine Danke at hjelp, og hun hadde det tøft. Til dags dato liker hun ikke å snakke om rapkarrieren sin en gang på grunn av hvor jævlig. Da hun og Oral-B var de to mest hatet norske rapperne i typ sånn 10 år, altså. Ja, altså, jeg tenker at hvis alle rapperne begynner å disse, da sånn at det, ja, men de ble litt... sånn, ja, spektakel også da, for så vidt de også var jo... Men de var jo rabba, så det var jo greit. Slutt aldri. Jo, men ja, sånn at det har blitt gjort, men... Så vi er enige om at det er greit. Ja. Ja. Det hadde vært fjernt om du ikke... Ja, det må jo være greit. Ja, du, altså,
Du må jo bare ta igjen. Altså sånn, hun er jo, altså jenten er jo ikke hjelpesløs. Nei, det er det jeg også mener. Så hun bare kan ikke gjøre en shit med den liksom. Det, vet du hva, det her blir litt sånn. Det blir sånn som hvis du ute på byen med dama di, og noen hitter på dama di, så hun skal jo få lov til å si fra selv. Det blir litt sånn, det, nå har jeg ikke lov til å disse jenten. Det blir litt sånn som når gutten bare, hei, snakke på vegne av dama, sånn, hei, ikke snakk til dama. Bare, hva du prater om? Klarer hun ikke å si det selv, liksom? Ja, ja. Det ser ut som hun kan pack a punch. Ok. Hva skjer den kommende uken neste sending? Jeg skal gjøre noe gøy. Jeg skal være dommer på vaskeriet. På noe som heter Roast Battle. Så det er liksom komikere som samles inn i sånn boksering på vaskeriet da. Bare roaster driten ut av hverandre. Jeg skal være dommer med Kikkan og Våga. Jeg skal så jævlig gå på lørdag hvis du er dommer, ass. Da skal vi så... Jeg synes den der var litt drøy. Men, men det er jo det de ikke er. Jeg har jo vært på det roast battle. Fuck, ja, så soft de er med hverandre. Kødder du? Du må ikke si til de bare gønn på. Ja. De må gønne på. Altså, sånn, ja, det er jo et show. Altså, du må gjøre sånn at folk kommer tilbake. Det er ikke... Ja, de, nei, de, det er det de er redde for, at de disser de så hardt at de ikke kommer tilbake. Få motstanderen til å grine, eller gi faen, liksom. Nei, men det er noe... Se på noen rap battles. Snakk om mora deres, barna deres. Alt er lov. Nei, jeg gleder meg, ass. Jeg gleder meg til å se det. Ja, det kommer til å bli gøy. Så ta turen til å skrive på lørdag. Jeg har til og med sendt en mail og sagt at jeg har lyst til å være med, liksom. Ja. Slipp meg inn. Slipp meg inn i ringen. Jeg skal rive dere. Det her er sånn, jævlig bra. Ja, men jeg disser jo kompisene mine hver dag hardere enn det de disser hverandre etter å sitte og skrive til en uke. Kødder du? Ja, jeg vet. Challenger, du må faktisk få deg på det. Det har vært jævlig tidlig. Ja, men de sier, å nei, det er bare for komikere. Fuck dere da. Ja, det må jo skje. Du må jo få det til å skje, sant? Sara, hva skal du? Nei, jeg skal være med. Ellers, det er ikke en dritt. Jeg ja, nei, jeg har ikke dritt spennende jeg heller. Jeg prøver å få meg billett til Arif, som spiller på fredag. I Bergen. Og så er det jo da er jeg fortsatt den girl interrupted talka din. Nei, og så er det afterparty på natt med Lotion Boys. Ja, det har jeg fått med meg. Du har fått med meg. Ja, så det er jeg. Og så skal jeg klippe videoer og putte ut videoer. Det er vel egentlig det jeg skal. Ja, så neste uke så får jeg bare, hva skjedde bare? Vi har vært på vaskeriet. Det eneste vi har gjort. Men det jeg har faktisk lyst til å spørre lyttere slash seere om, er jo det faktum at siste gang... Hva har du gjort? Nei, men typ sånn, siste gang så hadde dere jo sending alene, og folk syns det funket bra. Mm. Og det er ikke... Jo, men sånn, er det sånn, funker det bedre med Sara og Mia alene, eller trenger jeg å være den tredje? Hva syns folk, liksom? Jeg er litt interessert i å høre det. Jeg kan heller være gjest en gang i måneden og ødelegge stemningen. Ja. Ja. Jeg tror det var det vi gjorde litt bestemt oss for eller diskuterer om. Ja. Ja. Vi får noe se. Men vi vil ha tilbakemeldinger på det. Veldig. Og så vil vi at hvis du liker podcasten, kommenter på YouTube, ja. Like, del, vis. Gå på iTunes, rate den, følg den på Spotify. Yes. Det er sånn det blir mer podd av, ja, rett og slett. Yes. True that. Og fortsett å sende inn dilemmaer, spørsmål, historier og hva dere vil at vi skal snakke om. Yes, yes. Så har vi dekket det. Peace.